på jakt etter enebolig med sentral og fin beliggenhet i Kristiansund. Da kan vi nå presentere en bolig med flott beliggenhet i Grautbyen, nærmere bestemt i Ruslingveien nummer 1. Her selges det nå en bolig på et plan med garasje, romslig tomt med gode parkeringsmuligheter og barnevennlig beliggenhet. Den kan by på en stor stue med flott peis, godt lysinnslepp, utgang til terrasse og god plass til spisestue. Kjøkkenet er fint og praktisk med god skap og benkeplass, flis over benken og plass til kjøkkenbord. Badet er også praktisk med flislagt gulv, varmekabler og dusjnisje. Det er også ekstra gjestetoalett med servant i boligen. Det er totalt tre romslige soverom der alle har garderobeskap og parkett på gulvet. Det er også eget vaskerom og et nyoppusset disponibelt rom i dag innredet som kontor. Boligen har lun og fin beliggenhet og kort vei til barnehage, skoler, butikk, idrettsanlegg og ikke minst flotte turområder i Folkeparken. Hvis du vil vite mer om Ruslingveien nummer 1, ta kontakt med Espen Bugge Larsen på 981 65000 eller espen@visigendom.no.